Denne toppmoderne merda utviklet og patentert av Aqualine og videre testet og verifisert av forskere ved Marintech. Den skal være industriens første fluktsikre merdsystem. En teknologi Aqualine fikk innovasjonsprisen for i 2015. Det er et kjempepålitelig oppdrettsanlegg, et system for kundene våre. Og hvis da kundene bruker det riktig, så er det rømningssikkert. Så enkelt er det. Sånn er det med oljeinstallasjoner og alt mulig. Du må bruke dem riktig for at de skal være pålitelige og sikre. I havlaboratoriet til Marintech har mersystemet blitt utsatt for sterke strømninger og store bølger gjennom systematiske modellforsøk. Ja, Aqualine går ut og sier at dette er et fluktsikkert system. Det skyldes blant annet at de har festet selve bunnringen rett i nota og tatt bort kjetting som kan gnage mot nota og lage hål. Og det har de sett blant annet på forsøk her, da, der de kan ha studert samspillet mellom kjetting, eller interaksjonen mellom kjetting og not, og sett på hvor uheldig det er. Så nå har de kommet frem til et bedre konsept der de fester bunnringen rett i selve noten. Ja. Hvor viktig har samarbeidet med Marintech vært for Aqualine og utviklingen av den nye teknologien? Uten Marintech så har ikke vi utviklet Midgard, så enkelt er det. Marintech har jo den ypperste kompetansen på modelltesting, og også analysearbeid, softwareutvikling og alt det der innenfor marinteknologi i hele verden, mener jeg. Og det vet jeg fra jeg jobber selv i oljebransjen nå, at her er det ypperste av ypperste. Og det kan være vanskelig å forklare, men alle de rette svarene på sånne forsøk og på beregninger av sånne type installasjoner får du på Marintech. Du får ikke med analyseprogrammer. Du kan kalibrere etterpå, men de rette svarene får du her. Og det er det vi har fått med Midgard-systemet også. Og alle de svarene jeg får her, de bruker jeg til å dimensionere anleggene våre. Fiskeflukt har vært en av de største utfordringene i oppdrettsnæringen. Men det problemet er noe langt mindre. Fiskeridirektoratet mener mye av årsaken er at bransjen har satsa mer på forskning. Så det er mindre rømming nå utifra det en ser i elvene enn det var på 80-tallet. Selv om produksjonen nå er langt, langt høyere enn da. Det er vel snakk om en tidobling av produksjonen, og mye av det skyldes jo forskning og den biten der. Men det trengs fortsatt mer testing av utstyr før det blir tatt i bruk. Folk fra hele verden var til stede for å lære mer om teknologien til en næring som er i front internasjonalt. Og de lot seg imponere av både modellforsøkene og fremtidens mersystem. It's quite impressive and I guess from our perspective it's good to see the amount of science that's going into net and cage design, because traditionally I think, being that we have a relatively young industry compared to somewhere like Norway, we would buy a particular pen, then we would try and buy a net that may or may not fit correctly, and then we would, you know, add weights in our own particular way and develop the system piece by piece. So it's good to see it being done in a cohesive manner. This facility is excellent. I mean, to be able to see the actual equipment being tested is absolutely extraordinary.